Jeg har fortsatt ikke fått ordna meg med noe nytt sted, så jeg sitter på hotellrommet mitt og ser på TV og følger med på nyhetene da det her nyhetsoppslaget dukket opp på TV-en min. Det er Ronaldo, og det er agenten som har gått ut i media og uttalt seg om situasjonen hans. Og agenten sier at ryktene om Ronaldo er overdrevet, og at det ikke ligger noe i ryktene. Og han mener at Ronaldo fortsatt er fornøyd med å spille for Real Madrid. Men agenten ferner rundt og sier alt mulig i media, og det er slett ikke sikkert at det agenten sier er sant. Så det kan fort gjøre at det dukker opp nye nyhetsoppslag om Ronaldo, og det gjelder bare å banke seg og på nyheterne om de her ryktene etter hvert blir sann. Men vi har en tippeligakamp mot Tromsø, og Tromsø, hvis jeg ikke tar helt feil, så ligger de litt opp på tabellen. Jeg husker ikke helt, men det er i hvert fall ikke tvil om at Tromsø har faktisk et godt lag, så det blir en tøff kamp. Men vi får vår første mulighet i det 18. minutt, når Marve blir spilt gjennom. Alene mot keeper, skal bare sette en enkelt i mål, men det klarer han selvfølgelig ikke, og Salman holder Tromsø inn i kampen, og Tromsø spiller ballen rundt her, og det var helt sinnssykt artig å se på treneren som kom ut på banen og holdt på å ha sprunget ned av den spilleren der. Jeg skjønte ikke helt hva som skjedde, men det var faktisk helt sinnssykt å se på. Men her, 35 minutter spilt når forsvarsspillet vårt er elendig, og Bendiksen kan sette inn 1-0 for Tromsø etter 36 minutter spilt. Og Tromsø fortsetter å angripe i andre omgang, og Bendiksen her igjen, som setter ballen i mål, og jeg vil ha en dopingtest på han Bendiksen her. Han spilte veldig bra i kampen, han gjorde nesten ingen feil, og han skårte 2 mål, og ja, relativt 74 minutter spilt, og Elionussi setter inn 2-1 og redusering for Rosenborg. Og jeg trodde jeg kunne ha hentet ballen, det kunne jeg dessverre ikke gjøre, så da måtte jeg færre feire med Tariq. Men vi fikk ikke noen flere muligheter, og da ender vi med å tape ned kampen 2-1. Og det er surt, det er veldig surt. Vi er ikke stabile nok, rett og slett. Vi vinner litt kamper, og så taper vi, og det må vi rett og slett slutte med. Skal vi kjempe i toppen her, så må vi få en lengre seiersrekke, for lagene foran våre, de taper ikke så veldig mye. Men her ser vi tabellen, vi ligger på en andreplass bak Real Madrid, 2 poeng, og det er sinnssykt tett. PSV er med 2 poeng, de ligger litt lenger bak selvfølgelig, men de kan like så godt ta igjen oss. Så det er sinnssykt tett i denne gruppa våre, og det er mange tøffe kamper. Så om vi klarer faktisk å ta oss videre i Champions League, har det vært sinnssykt. Hvis ikke, så får vi satse på tredjeplassen. Da vil jeg tro at vi går til Europa League. Men nå har vi muligheten til å ta førsteplassen, om vi klarer å slå Real Madrid. Men det blir en tøff kamp. Og selvfølgelig er kameraene rettet mot Cristiano Ronaldo, som har vært litt i media i siste. Han er muligens giret på å komme seg bort fra Real Madrid og til en ny klubb, men ifølge de siste ryktene så er han ikke det da. Men det er fordel for oss at det er litt oppstyr rundt den. Kanskje har han hodet på feil plass og ikke klarer å prestere så bra mot Rosenborg. Vi får bare se, men her så spiller Elionussi gjennom Marver, og Marver skyter, og etter 6 minutter spilt så leder vi 1-0 mot Real Madrid. 21 minutter spilt, og Marve stusser ballen i bakrom til Mix. Mix tar med seg ballen, skyter slutt, men blir hardt presset og skyter ballen utenfor. Her er Real Madrid som angriper, og ballen havner til Xabi Alonso som skyter rett utenfor. Og da går vi til pause med 1-0. Over andre omgang, 81 minutter spilt, og Dortskal skyter. Den går i tvellinger, og vi får ikke hedda ballen i mål på returen. Og 86 minutter spilt, så er det Real Madrid som tar over kampen. Hernandez spiller ballen til Modric, som hedder ballen i tvellinger, og han tar returen og hedder over. Bare se på denne reprisen her.
Det er helt utrolig at de ikke klarer å score her. Og jeg skjønner ikke at Modric hele tatt vant det første hovedduellen. Han er jo en liten midget. Men 90 minutter spilt. Svensson spiller til Marver. Klinker ballen inn. Og det er spikeren i kista. Og 2-0 til Rosenborg over Real Madrid. Og da ser det ut som at vi tar ledelsen i gruppa vår. Og det er helt sinnssykt hva vi faktisk har klart å oppnå foreløpig i Champions League. Men det er fortsatt veldig mange tøffe kamper igjen, så det er ikke sikkert at vi kommer til å gå videre. Men Marve får en kapprangering på 8,7, som er veldig bra. Og vi er tilbake i tippeligaen med en tippeligakamp mot Hønefoss, hvis jeg ikke tar feil. Og vi gjør det veldig bra i Champions League. Desto verre i tippeligaen. Vi gjør det. Sånne lag som Hønefoss, så spiller vi 0-0 til pause, mens lag som Real Madrid slår vi 2-0. Det gir veldig lite mening, men vi har andre gangen her. Når Marve blir spilt gjennom, og han drar seg forbi keeperen, blir felt og får en fortjent straffe når Clark feller den. Og vi skal se her at også Clark får et fortjent rødt kort, og de må sette inn på en ny spiller. Og Marver skal vel ta den strafferen. Vi ser i hvert fall at de bytter ut en spiller. De tar av og setter inn på en keeper. Så Hønefoss er redusert til 10 mann, og det er perfekt for Rosenborg. Nå skal vi virkelig ta denne kampen. Og de setter inn på Stutterud i mål. Stutterud mot Marver, og Marver banker ballen opp til venstre og skårer. Da får vi litt bragda fullført. Vi får en straffe pluss 1, så Marver begynner faktisk å bli ganske god på straffer. Og det er veldig bra. For at når du kommer til gode klubber, så er det gode straffeskyttere, og da er det ikke sikkert at du får ta straffer selv om du har veldig lyst. Men her så setter Mix inn 2-0 etter 66 minutter spilt. Og vi får etter hvert kontroll på denne kampen her, og det er to utrolig viktige mål vi har skåret her, spesielt målet til Mix. Men her så er det Lunussi som er gjennom og setter inn 3-0, og det er spikeren i kista. Jeg tror ikke Hønefoss klarer å hente inn oss med en 3-0-ledelse, og det gjør de heller ikke. Vi vinner 3-0 mot Hønefoss, og vi får med oss 3 poeng i denne tippeligakampen. Og det er for så vidt bra, men vi må være litt mer stabil i tippeligaen og få med flere 3 poenger. Men det er for slutten på denne episoden. Legg igjen en like hvis du likte den, og abonner for å bli en del av Marver FC. Så snakkes vi igjen senere. Ha en fin dag videre. Ha det bra.